sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn er Fredrik, og velkommen til episode 2 av Hakkebakkeskogen. Dere tok så ekstremt godt imot første episode, og det satte jeg veldig, veldig stor pris på. Dere rører i alle fall mitt trønderske hjerte. Så i dag så er vi som sagt tilbake. Nå skal jeg ta og legge meg og søve, for det skjer masse monstre. Nå går sola også ned oss, og you can only sleep at night. Nei, men seriøst, da kan ikke jeg være så stille og få lov til å søve. Jeg vil ikke dø med en eneste gang. Men som dere sikkert ser, så har det kommet en god del nye ting inne på serveren, og det er jeg veldig, veldig gira på å vise dere. Skal vi se, nå er også en annen spiller på, som heter Varsel. Han tror jeg nok er så å si en av de moderaterne som er på. Dere ser også det at det har kommet en liten, hva skal jeg si, en liten vegg rundt her, en liten slottsvegg som har kommet rundt. Og det kommer da til å bli zonen hvor dere ikke får til å komme lengre. Men jeg har en veldig, veldig god del til absolutt alle sammen. Selvfølgelig skal ikke få komme inn og se på hva jeg driver med. Nå skal jeg bare ta og gå til den selve som er da hovedporten, så dere da skal selvfølgelig få lov til å være med på å komme innom. For det er jo ikke sånn at jeg kommer til å være her og bygge og recorde alene hele tiden. Jeg kommer også selvfølgelig til å komme litt ut og være med dere seere som ser på. Så det her er gaten når jeg ønsker å åpne, når jeg ønsker å ha inn deres spillere, så åpner jeg gaten akkurat sånn som det her. Råstilig. Lurer på om det er samme putsa. Det er samme putsa. Ok, men her kommer, bare jeg til å klare å kontra. Ikke dere, dessverre. Sånn her har ikke så veldig mye nyttig for seg, kan vi egentlig ta og si. Så, veldig enkel, åpen og lukket mekanisme. Denne veien her går hele veien fra spawn og rett hit. Og så kan dere være med her. Dere kan se. Jeg har tatt ned veldig mange gode trær her. Og se om at jeg bare åpner dere, så dere kan komme inn. Dere som ikke klarer å ødelegge eller gjøre noe som helst. Og så er det bare å lukke igjen, og da er dere inn eller utenfor. Så sånn kommer det i alle fall til å være når denne serveren her blir åpnet. Og jeg gleder meg så utrolig masse til å få dere inn. Jeg vet det er utrolig mange som har spurt om IP-en til serveren her, men rolig folkens, den kommer. Vi må bare fortsette å etablere litt på det vi driver med, og vi må bare klargjøre en god del ting før vi da kan ta og slippe inn andre spillere selvfølgelig. Nå er det bare litt av dem som er med i staffen og litt i staben som får lov til å komme innom. Ok, men det som står, vi må ta og kutte ned en, eller hugge ned en god del trær. Vi må også få ned en god del ressurser for så å se hele den byen her, eller ikke hele byen, men veldig store deler av den plattformen her, eller plassen her, så skal det vekk med en god del trær. Det skal veie en veldig, veldig lite trær i alle fall, for her skal det være hus, det skal være en liten trivelig landsby, tenkte jeg egentlig. Eller store hus, som jeg ikke føler på en måte på hvordan det skal være. Så da gjenstår det bare å hugge ned en god del trær. Så får vi tatt også gjort det. Første huset tror ikke jeg kommer opp helt enda. Jeg skal i alle fall vise dere litt tips og triks under en scene her, og på hvordan dere bygger fine hus i Minecraft. Altså jeg må stå og bygge veldig mye for frihånd, ikke tenke så veldig mye på det, på hvordan ting skal se ut, og hvordan ting da skal være. Jeg tenker også å ha en undergrunnsbase, jeg tenker også å ha noen hus på toppen, sånn å ha litt av hvert for å se sånn, og det er veldig mye å se fremover, og det er veldig mye ting jeg altså gleder meg, spesielt til når dere kommer. Jeg gleder meg så utrolig masse til det. Jeg gleder meg utrolig masse til dere kommer, altså. Det må jeg virkelig si. Så nå er jeg ferdig med å hugge ned en god del trær. Ta den ned litt rand her, ta den litt rand borti her nå, og en god del trær borti her. Og vi endte opp med 1,5 stack med oak wood, og vi har selvfølgelig ikke noe mer av øksa våre igjen. Men da har vi i alle fall tatt ned en god del trær. Skal vi se hva var det egentlig som tok oss og lurte seg ned det her. Her var vel en lille gruva. Var ikke det? Det var en lille grua, vet du. Var det noe mer spennende borte her da? Det var det heller ikke. Ok, så en hula her tror jeg kan trygt ta oss tatt igjen. Det kommer, tror jeg ikke kommer noen monster utifra her heller. Hvis jeg skal gjøre det som er lyst nok enda bedre. Men jeg tror det skal nok være nok lys her i alle fall til å kunne hindre at monster spåner og dukker opp under her i grotta. Så da tar jeg bare siste av de ressursene som er igjen. Jeg vil ikke forlate noen ressurser i det hele tatt som er her. Ta med absolutt alt av kull jeg finner. Og så rett ned. Vi bare rett opp til å flotte igjen, og så skal vi gå ned på litt mining-eventyr snarest. Så var det vel noe kull, skal vi se, var det bare det som var kull da, eller? Det var sikkert det.
Ja, det skjer jo som det. Jep, da er det bare for meg å tette igjen dette hullet her, og vente på at det gror ut og blir grass igjen. Jeg skal jo også ta så flat ut området her. Jeg har faktisk ikke grass. Oi, jeg har faktisk ikke grass nok til å tette hullet. Ok, ja, men det er kanskje ikke veldig fint. Det tar vi en annen gang. Det er ikke så veldig, veldig stor fare. Nå skal jeg ta sapling, så jeg skal ha et eple. Oi, det er en hund. Har jeg egentlig noen bein igjen der? Har noen bein liggende i kista? Jeg mener så det var et bein eller to i kista i sted nå. Var det? Det var to stykker, kjempebra, kanskje vi kan få en ulv også. Det, eller en hund ble veldig en ulv nå, men kanskje vi kan få en hund. Vi får se, en, ja, vi fikk en! Best friends forever, ja, vi fikk en, å, kjempebra. Ok, ha da, kom da, kom da. Vi fikk en hund jo, så stilig. Ok, jeg vil ha blått, men det avgjør ikke, jeg har ikke noe svart, kom da. Vi får se, nå må vi ta og drepe en blacksprut. Skal vi se om han dreper blacksprutten da, tror jeg gjør det. Nå kommer han, ja da kommer han nok en teleporter bort, tror jeg. Men blacksprut da, vet du, her var blacksprut. Hvis jeg slår han nå, så slår sånn, kommer han til å ta han. Det tror jeg ikke. Da får vi bare ta drape med en eneste gang. Oi, nå må ikke du stikke av. Ikke stikke av. Der, da fikk vi ta den. Inksek, og så nå skal du få lov til å få et svart belte. Der, vet du, nydelig. Da, vet du, nå er du min beste venn. Min beste venn. My best friend forever. Ok, vi kan ikke ha med en hund her på tokt. Vi kan ikke ta oss og gjøre det. Vi må ta og la han være igjen. Så, kom hit, hund. Kom hit da. Så nå skal vi ta og gi hunden vår, vårt beste venn for alltid. Vi skal ta og gi hunden vår et navn. Kom med et forslag i kommentarfeltet på hva vi kan ta og navne hunden vår. Vi må få et veldig, veldig fint og kreativt navn. Et veldig enkelt, fresht og fint navn til hunden. Og det skal også dere få lov til å være med og bestemme. Så kom med et navnforslag i kommentarfeltet, så tar vi og velger det beste. Eller det som de fleste har lyst på. Som for eksempel Nico eller Balto. Du skjønner poenget, ikke sant? På et fint navn. Så det jeg vil ta og gjøre nå, det er vel å ta og smelte en god del iron ore. For at jeg har veldig, veldig keen på å gå ned i grottene på å finne en god del mineraler allerede nå. Det føler jeg er veldig, veldig viktig, for da kan vi ta og begynne å lage litt annet farms. Jeg ser at det går en liten kylling rundt her. Jeg så blant annet det var en god del kua i forrige episode rundt her, og det var søvva. Veldig, veldig mye spennende som var rundt her. Så skal vi ta og dra ned i hula, og så skal vi ta og finne mineraler og ressurser som vi da trenger, som er da nødvendig for oss til å overleve videre. Men nå for zombieene sammen, så skal vi ta legge oss. Vi kan underlegge Sleep at night. Varsel også er her fortsatt. Han er sikkert helt på å gjøre et eller annet. Moderere, jeg vet ikke. Ikke moderere, men han gjør sikkert et eller annet. Hjelper suveren sant bedre. Så da var det en ny dag. Skal vi se at det kommer så veldig mye mer iron ore her. Jeg trenger vel egentlig et sverd, tenker jeg, og en iron pickaxe. Da tror jeg nok jeg er ganske good to go. Uaksepling, trenger mat, trenger en god del torches. Kan ta litt ned fra den her. 10 stykker, er vel nok til 41. Kjempebra. Og da er det bare å begi seg i den nærmeste grotta som jeg finner, og ikke den som jeg har gått i før. Hunden vår skal være fortsatt der. Den skal ikke få til å være med i hulene. Jeg vil ikke at den skal dø, eller hoppe i lavaen. Hvis den bare bestemmer seg for bare, nå ønsker jeg et varmt bad. Så skal den ikke få til det heller. Men nå, det nå ser litt den loven ut her, for den her var det en god del sopp på. Ja, jeg fant ut en god del sopp. Kjempebra. Det kan jo være veldig, veldig greit å få med også. Kan lage oss litt mushroomstu og masse spennende greier. Åh, der var det Aron nå. Halla, kompis. Det var godt å se deg, altså. Godt å se Aron igjen. Ellers var det så mye annet her, var ikke. Jeg trodde det var det sånn, men det var ikke det. Ja, men da vet du det. Da går vi ned i hula her, som var nummer to. Sett bare torches min oppi her. Og her er en skeletten. Oi, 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 oi. Skal vi se her nå. Skeletten, du må være veldig, veldig rolig og ikke skyte meg. Hvis ikke, med mindre du stikker av. Oh, oh, oh damn. Fight dere, okay. Ok, den fighter jeg, den fighter jeg. Kjempebra. Den fighter jeg. Ikke eksplodert, ikke eksplodert. Ok, han eksplodert. Litt, tok et smissaler der. Og så zombieene. Ja, men så greit at de fighter hverandre da. Det er jo veldig, veldig greit. Slipper jeg å gjøre det. Og så fikk jeg masse, en god del XP. Og så fikk jeg rotten flush. Og så fikk jeg selvfølgelig bein. Til å få enda en hund. Kanskje til å få en to bestander også til slutt. Så utrolig fett altså. Jeg så at det var litt kul oppover her også. Det kan godt være at jeg så litt mer iron som var lenger opp. Men det tar jeg akkurat nå. Det tar jeg på veien opp og tilbake. Jeg tror det her er en blindvei. Veldig, veldig smart. Snart. Det ser i alle fall ut som en grotte som det kan være en muligens en blindvei på. Men her ser vi allerede at det er veldig mye iron som skal ta med opp igjen. Når jeg skal tilbake. Sånn, og har det riktig. Jeg har det riktig. Det var en blindvei. Det var det. Det så ut som en sånn typisk grotte til å kunne finne seg i hvor det var blindvei til slutt.
Så da bare tar jeg og rensker hele en grotte her for så mye iron som jeg bare overhodet finner. Og blir rik på iron også, det er et måte på heller. Jeg gleder meg masse også. Jeg kommer til å si det så mange ganger, men jeg gleder meg så mye at jeg vet ikke hva jeg egentlig skal si. Jeg finner ikke noe bedre for å si det, men jeg gleder meg så mye til dere kommer på serveren og kan lage liksom deres eget hus. Det er eget claim-system, så ingen andre kan da ødelegge for dere. Hvis du er en kompis, så kan du begge være under samme claim. Hvis du trøster en, altså hvis du har, hvis du liksom slår inn kommando at liksom jeg stoler på fjorden her, og så kan du untrust en hvis du ikke stoler på den likevel. Så det er masse ting altså, og trenger dere hjelp, så er det moderatere, og det er hjelpere som skal hjelpe dere godt i gang og på vei altså. Det var litt mer kull, det var litt mer iron altså, det var kull. Men jo, der var det iron, vet du, der var det iron. Ikke at jeg så det, men det var bare mer råtøft. Og så må vi vel ta og finne en ny grotte, det skal jeg ta og gjøre offcam, tenker jeg. Skal vi se her nå, tar vi en iron pickaxe her, vi kan jo få stå og legge den torchen her i andre hånda. Så kan vi bare plassere hvis vi plasserer litt ut torchen hvis vi trenger det. Sånn, stille, da tar jeg og går opp og tilbake igjen. Ta med den blomsten der, så kan jeg bruke den til farge. Kan jo mye sprell med den. Og da vil jeg egentlig ta og si meg ferdig med andre episode også av Hakkebakkeskogen. Utrolig, utrolig artig. Utrolig, utrolig artig også, faktisk. Det er helt sjukt. Jeg skal ta og fjerne den platået her nå. Så skal jeg ta og flate ut litt bedre med den linje her, så det blir enda bedre. Skal jeg ta og kjøre. Oi! What? Hva gjorde jeg med pila? Det var svant. Det var svinn. Sant, ja. Jeg har voksesniper på. Jeg har voksesniper. Det glemte jeg. Det glemte jeg. Ok, det må jeg jo disable at jeg ikke kan ta av bruk, for det var jo ikke helt meningen. Det var jo ikke helt meningen, som selv om jeg tar frem stikker nå og gjør sånn. Nei, ok, så er det samme. Ok, ja, men det er bare pila. Oi, det var jo ikke meningen i det hele tatt da, å gjøre det der. Det var jo en stor feil. Ja, ja, sånn får det gå. Jeg får rette opp etterpå. Og så har vi bein, og så birchwood. Jeg tar og lager meg en chestplate. Det er veldig viktig å få med seg. Og så tar jeg og lager meg en hjelm. Da har jeg mine essentials, det jeg da trenger. Ser det råstil ut, gjør det her, folkens. Sånn. Ser det sikkert råstil ut. Verdens tøffeste Minecrafter, ikke sant? Så, da skal jeg hunden min si tusen takk for at du så på andre episode av Hakkebakkeskogen. Hvis du likte den, så da gjerne å legge en tommel opp. Husk å ta og gjøre det, ta gjerne å legge en kommentar. Så får du ta og abonner på tannet min hvis du ikke har gjort det fra før. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ta og legge meg til på Snapchat. Ta og like Facebook-siden min. Gi den en stor tommel opp. Ta gjerne og klikk på follow på Instagram-profilen min. Du finner også en link i beskrivelsen. Så gjør det her så mye lettere for deg enn at jeg sier det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Det synes jeg virkelig du skal ha. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Og neste lørdag med en ny episode av Hakkebakkeskogen. Ha det bra.